Hei sammen alle sammen, håper dere klare for en frekk strut. Dette kan fort bli en liten serie her på kanalen, hvis det noe dere liker. Og vil se mer av, så får bare skrive I kommentarfeltet eventuelt hvilke maps dere vil ha litt frekke strats på. Så skal vi få mekka det, vet. Dette på Inferno, som dere ser. Det en B-take som litt utenom det vanlige. Og hvis dere ikke liker stratten, så kan dere I hvert fall lære noen nye smokes eller molotovs ved å se på denne videoen. Så ikke gå noe sted. For at denne stratten skal funke, så bør man ha banankontroll. Enten om du tar det tidlig I runden eller sent I runden, spiller egentlig ingen rolle, men du må I hvert fall ha litt nades igjen på spillerne dine til å kunne execute B. Så det viktig at det I hvert fall to spillere, helst kanskje tre til og med, sparer litt granater. De to andre spillerne kan enten bruke granatene sine på å ta over banan tidlig, eller så kan de bruke det for å fake litt mot A, rett og slett bare for å vise litt presence mot A, sånn at ikke ja, setene skjønner alt for klart at det blir en B-take. Det hele den strategien her går ut på å ta B via setespawn, så vi skal smoke av site og løpe rundt setespawn. Det to personer som legger nades. Den første går inn I hjørnet her sånn, liner opp smoken sin med ja, den lille duppeditten på gjerdet der, og jumpthrower den smoken sånn at den lander der sånn. Vit at det et gap på venstre sida, så at folk kan se deg I pool hvis du der. Men folk skal løpe setspån uansett, primært på laget, så det ikke så stort problem. Du kan legge en flash sånn her, veldig lurt å kaste den I det teammatesa dine på vei inn pool. Den vil da blende setspån, og ikke dine egne teammates, som da ser mot høyre selvfølgelig. Så også den tar boosten, som kan være en vanlig posisjon for seten å holde. Personen skal også spare en molotov. Den kan godt bli brukt I det resten av laget på vei inn ruins og på vei opp mot siten. Da molotover du ved å sikte på den prikken der, og så inntil den grå murveggen. Jump throw der også, så molotover du hele shadow-området. Prøv å time det som sagt med når teamet ditt på vei inn på siten, så du får mest mulig effekt ut av den molotov. Her ser dere nades en gang til. Inn I hjørnet, sikt opp med den der, jump throw, flashen, sikt cirka på den andre ledningen, løp så langt du kan før du kaster. Og da molotoven inn I hjørnet der sånn, ut fra den sorte prikken inn til murveggen, og jump throw den også. Etterpå så kan du holde igjen banna, og rett og slett være I afterplanten skal du bare sørge for at ikke det kommer noen seter fra midd og til banan og så videre. Selvfølgelig kan pushe inn på site hvis teamet ditt trenger. Her ser vi hva nummer 2 skal gjøre, line opp sånn cirka rett utenfor den døra der, det ikke så farlig, hvis du vil ha en nøyaktig line opp så har du den grønne prikken på bakken der sånn. Og så skal du sikte opp på den antenna, cirka I midten av den, bare vanlig klikk throwet. Den smoken vil da fullføre veggen, I tillegg skal du legge en molotov etterpå. Sitt der, jump throw den, som da molotover opp på first, som det eneste stedet du kan bli tatt fra eller. Ser vi den tar hele opp på first-siten, og så har du en smoke under til å dekke sammen med den andre smoken. Vi skal se på det etterpå også. Ikke like viktig med flashbruk på denne spilleren her. Det ikke sikkert man har en flash heller hvis man har brukt det for å ta over for eksempel banan. Så hvis du har en flash, bruk den litt der hvor du føler for. Du kan flashe deep sete, du kan flashe coils, det mye du kan flashe. Hvis du har en flash, kan det være lurt å bruke den for å hjelpe teamet ditt I hvert fall, men det ikke livsviktig når vi allerede har en flash på siten. Her skal vi se de to smokesa sammen. Den første legges derifra, den andre som sagt ikke så viktig med line-upen, har den sånn cirka der I hvert fall. Da ser vi får en fin vegg, I tillegg så kommer molotoven opp på first også, men her det bare for å vise dere at det ikke noe gap, annet enn da selvfølgelig helt ytterst. Men vi trenger ikke mange spillere I pool uansett, vi kan eventuelt ha en som lurker den helt til slutt, men vær da klar over at det et gap helt til venstre I pool der. En fin liten vegg som dekker hele siten. Man også redd for at CT'en har rotert, så kan du legge en smoke sånn som det her for å smoke av deep CT. Ikke nødvendig, men selvfølgelig kan hjelpe hvis man har en ekstra smoke på de gjenværende spillerne som skal ta B-siten sammen. Formålet jo selvfølgelig da å splitte B fortsatt, og en smoke som det her vil hjelpe selvfølgelig for å holde unna CT'ene som roterer litt lenger. Med alle tre smokesa lagt, så det også muligheter for å legge en ganske kul molotov fra CT hvis man har en molotov I en av de spillerne. Sikt på den oransje greia helt på toppen, og vanlig kast, så vil den da molotove hele nye. Ganske kjekk molotov, hvis du kombinerer den sammen med molotoven til Shadow også, så har du jo dekket så å si hele siten I det spillerne dine på vei in ruins. Her ser dere alle nadesa som lagt I løpet av den strategien her, og bare vist kjapt etter hverandre. Kan jo avslutte på å si at håper dere likte videoen. Jeg har lyst til å starte å være litt mer aktiv på YouTube-fronten igjen, så forvent flere videoer sånn som det her. Gjerne skriv I kommentarfeltet hvilke maps dere eventuelt vil ha sånne her type strategier på. Jeg liker å lage litt sånne strategier og sånn, og taktikker selv. Vet jo at det at det
Det sikkert veldig basic for mange som kan CS, men forhåpentligvis så lærte dere kanskje noen nye nades uansett. Nei, men jeg håper dere får god bruk for den I hvert fall, folkens. Så håper jeg dere har kost dere med video. Og så det som sagt planer om å starte opp litt aktivt igjen her på YouTube. Så hvis du ikke har gjort det allerede, kan du gjerne subscribe. Så blir jeg happy for det I hvert fall. Ellers så blir det jo en del streaming også da. Sjekk meg gjerne ut på Twitch. Kanskje jeg live akkurat nå. Så hadde vært hyggelig om du stoppet innom streamen også. Det blir fortsatt mye, mye streaming, og mer streaming enn YouTube, for å være 100% ærlig. Men håper dere koser dere med det contentet her. Uansett, folkens, og så snakkes vi neste gang. Adjø!